Hva har en vekt og en sekk med birken å gjøre? Jo, det er selvfølgelig... Birkensekk, ja. Den skal veie 3,5 kilo. I hvert fall ikke mindre. For at folk blander birkensekk med ekspedisjonspulk. Og det trenger du ikke. Her, en birkensekk. Ikke sant? Ja, du skal gå bare en liten skytur over fjellet. Skal vi se da. Skal veie 3,5 kilo. Denne veier da 3 gram for mye. Jeg vurderer å kanskje kutte av denne. Så da tar man det som Birken sier man skal ha oppi. Så putter man ned en poser, og så har man en vakuumpakker, og så vakuumpakker man det her. Så her, mine gode, hva er det du ler av? Nei, det var slomat, og dette her var jo... Ja, for det her er det ikke noe... Eller så stapper du bare. Eller så stapper du bare, men da er det døllere. Kvart over 8. Koffeinfri kaffe. Og bakemesterskapet på TV. Du har for lite krem. Jeg synes det er litt lite krem her da. Har investert i 3 pakker med Nidar favoritter. 3 for 100. Det var jo alt for billig, så det burde jo ikke ha sett det. Jeg tenkte jeg skulle gå med GoPro. I startnummeret, ja, det veier vekt, men det går bra. Fløtta! Løype! Løype! Og jeg klarte å få nøyaktig 3,5 kilo på grammet. Så det var bra. Siste forberedelsene er gjort, både for Per og for Stefano. Jeg er litt treigere. Jeg velger å prioritere å se på bakmesterskapet på NRK i stedet. Et kake framstår jo som en veldig fin kake. Har denne sekken av, men det gjelder å få den så tett på kroppen som mulig. Vi ser jo knapt at de har det her, men det skal være der. Believe in yourself. Believe. Folk har stressa før start. Like før vi skal i gang eliteklassen, men aller først da, Tingstad gjorde Verena i de ikoniske sporene over til Lillehammer. Da går startene her. Det her Skramstadsetra, Dølfjellet, Dambua, Kvarstad, Midtfjellet, Sjusjøen. Og etter sistnevnte, da begynner det vel å gå litt nedover for alvor. Det er mye høydemeter før Sjusjøen, 1041 stigningsmeter på disse 54 kilometerne. Men for noen vidunderlige skispor, Simen Østensen, som de har fått etter å ha flyttet dette et døgn. Det var ruskevær. Ja, det kommer stadig løper i mål her i finværet her på Birkenberg Energistadion. Og de holder utrolig høy fart. Her, Lars. Da ordner du hva du vet om det er en gitt. Så tar du en gård til å snakke med din følelse, og så... Nei, det var jo ganske greit. Altså. Er det her noe digg når han er så høyt oppe? Ja. Er du sikker på at det er sånn du skal stille den? Jeg har jobbet jævla mye med det, og funnet ut at du skal ha den på hoftebeinet. Ja, jeg synes det er mass. Fordi da kan du stramme jævlig hardt, uten at det går ut med. Jeg har ikke merket at jeg har hatt det sekken i gang. Du må ha mye mer her. Se her. Ikke noe vekt her, og så alt her. Ja. Hvis det har gått greit, så er det jo greit. Ja, hvordan var det ute der? Nei, det var greit i starten, og så ble det liksom... Litt oppe i høyden, så var det så tråd nysene. Og så løsnet det veldig... Egentlig. Plutselig. Du er fornøyd? Ja. Er du? Nei, jeg synes det var fornøyd. Oi, oi, oi. Ja.
dette jo ditt, ikke ditt livsløp, eller? Det vil hun også stående uten en Birkebeiner-seier inntil videre, da. Det har vært sykt, da, så det ikke så rart. Det var deilig å komme i mål. Det var deilig å komme i mål, ja. Du ga det aldri. Nei, jeg hadde jo ikke egentlig maksfart hele veien, da. Det var bare ikke mer power. Så bakkene ble jo drittreig, og så ble flatene sånn litt sånn ok. Så det... Kom igjen, mål. Ja, Lars, skala. Da, en til. Hvordan var det der, drittreig? Hvordan var det nedover de bakkene, synes jeg, litt sånn sporete? Nei, jeg klarte å tryne, ass. Gjorde det? Ja, ja. Men jeg kom meg fort opp igjen, og tok en gruppe med en gang, så... Ja. Jeg fikk bare skrapa litt opp låret, det var greit, da. Veldig bra i dag. Imponerende. Ikke imponerende. Ja, det var viktig. Ja, han dro fra meg først, da. Ja, nice. Ja, ja, ja. Jeg var sånn, hallo, akkurat han sprinter, da, så kan han... Ja, det så mange som hoster og harker. Det jo covid-bombe her, da. Redd, eller? Redd, ja. Nå har jeg klart meg hele sesongen, men jeg skal ikke ødelegge... Jeg skal ikke ryke før årets høydepunkt i antelopp, da. Senere i dag, men var det mye folk langs løypa? Ja, det var det. Det er det jo alltid. Det er klart at det er de som pleier å være dritings på Sjusjøen. Det var litt færre av de, men det kan jo ha noe med at de skal få jobb i morgen også. Men det kanskje noen av de som ikke kom på jobben der likevel i morgen, i hvert fall før 12. Jeg så et par som i farezonen. Kjempefint. Tusen takk skal du ha, Justein.